Hvis det en ting jeg ofte blir spurt om, så det, men hvordan I all verden skal vi nå egentlig gå I gang med denne filmingen? Og det skal vi snakke om I dag. Hvordan du enkelt kan ta og filme deg med mobiltelefonen din. Jeg har allerede også laget en video på dette for flere år siden, som du kan se oppi her. Men nå var det på tide å fornye dette her, så nå går vi I gang med det. Så det aller første vi gjør, det rett og slett, og vi har et sånt lite stativ som dette, for her I dag så skulle det være enkelt og effektivt. Vi liker nemlig å ha utstyr som lett å ta med seg og rett og slett enkelt å bruke. Så som du ser nå, så dette stativet ikke så høyt som meg. Så det vi har gjort, vi har juksa litt, rett og slett funnet et lite bord som vi kan ta og sette det på. Og så det da bare, med denne klemmen, det bare å sette mobiltelefonen I. Og så det noen som spør meg, men hvilke innstillinger skal vi egentlig ha på telefonen? Og det vil jeg bare si, sånn stort sett, for enkelhetens skyld, ha det meste på auto. Men hvis du kan, så bør du filme I 4K av den enkle grunn at, sånn som vi skal gjøre nå, så skal vi også lage sånne små, mindre shorts eller reels ut av dette her. Og hvis du har det I 4K, så blir det nemlig god oppløsning også når vi da kommer til å zoome og strekke litt på dette her I ettertid. Og nå ser du faktisk skjermopptaket fra min telefon, som en Samsung Galaxy S22. Du må faktisk ta og sjekke med din mobilleverandør hva slags muligheter du har med din mobiltelefon. Men sånn som det ser ut her nå, som du ser øverst her, så filmer jeg nå I 9:16-format. Når du skal filme til YouTube-video for eksempel, så bør du filme sånn. Bør du filme I liggende format. Tilbake til videoinnstillingene på kameraet ditt, så kan vi nå først gå inn på tannhjulet. Og det en ting jeg vil at du skal bare ta og skru av, fordi at inne hos oss så det som ligger på avanserte videoalternativer. Her ser du at du kan bruke video med høy effektivitet. Det står spar plass uten å offre videokvaliteten, og I HEVC-format. La den være av. Nettopp av den grunn at det blir vanskelig å redigere I mange videoredigeringsprogrammer etterpå. Men utover det så det ikke så veldig mye annet egentlig. Stort sett for videoer som spilt inn I Europa, så det egentlig et videoformat som heter PAL, som 25 bilder per sekund, men det går veldig fint også å filme I 30 bilder per sekund. Det neste jeg skal snakke om mikrofoner, og akkurat nå så den mikrofonen som vi bruker, den koblet til det kameraet som vi filmer med, men jeg skal vise deg I denne videoen som kommer her nå, hvordan du faktisk kan bruke en trådløs myggmikrofon til mobiltelefon som vi bruker her. Og da har vi den gule delen som vi tar og så klikker inn på selve kameraet. Og så det denne mikrofondelen, det vil si den som sitter på meg. Den kan du også da ta og skru på, og så tar du og klipse den på meg etterpå. Hvis ikke du har et sånt mikrofonsett, så kan du veldig ofte også bare, det holder gjerne med å ha en ledning, altså en mikrofon, eller earbuds for eksempel, earbuds til mobiltelefonen din, som du kan bruke som mikrofon rett og slett. Så hvis du vil bruke mikrofon med ledning som du kan koble inn til mobiltelefonen din, så har du jo litt begrenset bevegelsesrom, rett og slett fordi ledningen litt kort. Og noen ganger med earbuds, så det noen av de kan være ganske bra, men andre kan hende at slipper inn litt mye lyd. Så det jo sånne ting som du faktisk nødt til å bare prøve deg frem med. Og jeg har jo dette mikrofonsettet og annet utstyr som du kommer til å få se gjennom denne videoen her. Det kan du få tak I ved å gå nedover I beskrivelsen og klikke på link for å få lastet ned utstyrsliste. Vi får ofte spørsmål om man egentlig må investere I et dyrt kamera for å få en god bildeoppløsning, og det som regel ikke nødvendig faktisk. Fordi det som utgjør forskjellen mange ganger, det selve lyssettingen, og hvordan lyset faktisk faller. Det skal jeg ta og demonstrere for deg nå, for nå står jeg, hvis du ser vinduet her nå, står foran dette vinduet, og når jeg nå snudde meg rundt, så kom hele ansiktet mitt I skyggen, mens hvis jeg nå snur meg denne veien, så kommer det et bedre lys på meg. Og nå ser du fortsatt at det kan være litt skygge på
på denne siden her sånn, og det er rett og slett fordi vi har med oss et lite lyspanel som står bak der. Så hvis du vil forbedre bildekvaliteten på videoen din, så et enkelt tips er rett og slett å bare teste ut hvor er det egentlig lyset faller best. Noen ganger så kan det også være litt forstyrrende med sånne type taklys som du ser her. De skaper ofte litt striper som kommer nedover, så i så fall beveg deg bare litt bort fra det taklyset, eller få skrudd taklyset av, så pleier det å bli veldig mye bedre. Det vi skal snakke om nå er rett og slett om hvordan du skal være foran kamera. Det i seg selv er egentlig en helt egen video, men jeg skal komme så vidt inn på det. Fordi at jeg skal også ta litt note to self, fordi det er veldig smart å smile en del. Prøv å venne deg til å smile, fordi da ser du mer imøtekommende ut, og det ser faktisk også ut som du har mer selvtillit. Men som du ser her, jeg driver og gestikulerer litt med armene, og jeg har jo øvd meg ganske mye på det å være foran kamera. Og måten jeg har øvd meg på, det er rett og slett å spille inn mange klipp selv, og så gå gjennom de, og så se på dette her. Og en annen ting, som også er en fin måte å øve seg på, er rett og slett å ha noen livesendinger. Spesielt hvis det er du som skal være foran kameralinsa, for på livesendinger så er det sånn, ok, det kan være ekkelt, fordi der er det ingen redigering, det er live, og du får ikke gjort noe med det. Samtidig så er det også en fin måte å se at det du kanskje frykter mest, det kommer mest sannsynligvis ikke til å skje. Så det å være foran kamera, det er virkelig en sånn ut av komfortzonen opplevelse. Men jeg lover deg det, hvis du var sånn som meg for 10 år siden, så hadde jeg aldri trodd at jeg skulle være foran kamera. Men nå er jeg det, jeg har blitt vant til det og har øvd meg mye, og du klarer det du også. Og hvis du er i en større bedrift, så er det veldig fristende ofte å bare, ok, vi skal vise frem lokalene våre, eller vi skal vise frem akkurat det som skjer i bedriften, men det er veldig smart at man faktisk setter en person foran kameralinsa, fordi det er nå ofte sånn at folk liker folk, og vi forbinder oss lettere til dem hvis det er en person som står foran linsa. Så tenk litt på det, finn en person eller flere som kan være foran kameralinsa, fordi at det vil utgjøre en veldig stor forskjell for dere og deres bedrift. Nå skal jeg også fortelle litt om filmeteknikk, hvordan du faktisk skal ta opp dette her. For sånn som vi har gjort nå, vi tar også filmer i sekvenser. Det betyr at du ikke trenger å huske på en lang sekvens. Og akkurat det som jeg snakker om nå, dette er noe jeg kan, for dette har jeg gjort flere ganger. Så jeg snakker helt fritt uten manus akkurat nå. Men når du har tatt noen filmklipp, så ta gjerne også, du får dem inn i galleriet på telefonen din. Så fort som mulig så bør du faktisk ta og se gjennom disse klippene, og så slette de som ikke skal være med, eller for eksempel favorittmerke de som du syns er best. På den måten så blir det så mye lettere å bare gå gjennom klippene etterpå, og dessuten så får du det også sånn at dette klippet her, de kommer i sekvens etter nummer, ikke sant? Først det klippet, så det klippet, så det klippet. Når du har fått dette her på plass, så er det egentlig bare å få redigert videoen, og det tar vi i en annen video som kommer senere. Så stay tuned, hold deg på denne kanalen, abonner på den, sånn at du får med deg de nyeste videoklippene her. Og hvis du også vil ha en utstyrsliste, som sagt, så kan du finne den nedover i beskrivelsen. Da ser jeg deg i neste video.